Regelen, som er et godt hjelpemiddel i denne forbindelse. Vi har jo tidligere lært om skalarprodukt mellom to vektorer, og resultatet der var en skalar, altså et tall. Og det vi skal gjøre nå er en operasjon som kan ligne litt på skalarprodukt, men resultatet her er ikke et tall, men det er en ny vektor. Når vi skal lage kryssprodukt, så skriver vi det på den måten her. Vi skriver A-vektor, så skriver vi et kryss, og så skriver vi B-vektor etterpå. Så dette kalles da også for kryssprodukt, eller vektorprodukt, det er det samme. Når vi tok skalarproduktet, så hadde vi en prikk, A prikket med B, og resultatet der var jo en skalar, et tall. Denne gangen, når vi tar kryssproduktet, så er resultatet ikke et tall, men en ny vektor. Og den vektoren, den vil være vinkelrett på de to andre vektorene. Så denne resultantvektoren, altså resultatet av dette kryssproduktet, det vil være en C-vektor. Og denne C-vektoren, den vil stå 90 grader på begge de to andre vektorene. På den måten der. Så den vil være ortogonal da, på de to. Vi kan også si noe om retningen på den. Siden den da er vinkelrett på de, så vil den jo da enten peke oppover, eller så vil den peke nedover. Og hvilken retning den får, det avhenger litt av rekkefølgen vi ganger på her, fordi at her er ikke faktorenes orden likegyldig. Så hvis jeg i stedet for å ta A kryss med B, hadde tatt B kryss A, så ville faktisk resultatet vært litt annerledes. Vi har vår A-vektor slik. Og så har vi en B-vektor slik. Og hvis jeg nå hadde tatt B og krysset med A, i stedet for å tatt A og krysset med B som vi gjorde her oppe, så ville jeg fått også en vektor som resultat her, men den ville pekt nedover, så jeg ville fått C-vektor, men den ville peke nedover, altså minus C-vektor. Men den ville fortsatt vært 90 grader på begge de andre vektorene som jeg tok kryssproduktet på. I den forbindelse så kommer denne høyrehåndsregelen inn i bildet. Og høyrehåndsregelen er en regel gjør det enklere for oss å vite hvilken retning resultantvektoren, altså retningen på, i dette tilfellet, C-vektor vil ta. Og det er to måter å lære seg høyrehåndsreglene på. Den ene er å la pekefinger peke i altså parallelt samme retning som A-vektor, og så lar man lange finger, den midterste fingeren, peke i retning parallelt med B-vektor. Og da vil av fysiologiske årsaker tommelen peke i retning av C-vektor. Noen ganger så kan man ta de fire fingrene unntagen tommelen og så peke i retning den første delen av kryssproduktet. Og så bøyer man fingrene i retning av vektor nummer to i kryssproduktet, og da vil også tommelen peke i retning av resultantvektoren. Og da ser vi her, altså hvis vi lar alle fingrene peke i parallelt med A-vektor, og så knekker vi fingrene, vi bøyer de sånn at de peker parallelt med B-vektor, da vil tommelen peke
oppover. Fordi vi kan ikke bøye fingrene andre veien. Og hvis vi gjør det her nede, lar fingrene peke parallelt med B-vektor, og så har vi hånda sånn at vi får bøyd fingrene slik at de da blir parallell med A-vektor. Ja, for å få til det, så må tommelen peke nedover. Så det er sånn man bruker høyrehåndsregelen. Vi kan også kort si noe om lengden på denne C-vektoren. Lengden på C-vektoren. Det også ligner veldig på regelen vi har for skalarproduktet. Lengden av C-vektoren, den får vi ved å ta lengden av A-vektor. Da blir det jo som hører til det øverste eksempelet her. Og gange med lengden av B-vektor. Og så ganger vi med sinus til vinkelen mellom vektor A og vektor B. Slik. På skalarproduktet, prikkproduktet, så hadde vi kosinus til vinkelen mellom de, men her har vi da sinus til vinkelen mellom de, og da ser vi at lengden, hvis vi tar og krysser to parallelle vektorer, da er jo vinkelen mellom de null, og kryssproduktet er også null. Ja, det var litt om vektorproduktet, eller kryssprodukt som det også kalles, og høyrehåndsregelen.